OK. Svein Berge og Torbjørn Brundtland. Svein Berge og Torbjørn Brundtland vinner Spellemann for Røksoppalbumet Junior. Og det er første gang de er nominert i denne kategorien. Tusen hjertelig takk til juryen og til alle våre fans. Til deg, Robin. Takk så mye. Takk til Svein og Torbjørn. Vi har fått med oss hjelp fra Sverige. Og takk til roboten også. Ja, ja, roboten. Og til familie, det må man alltid takkes. Og til folk som føler et spesielt kald i livet. Takk. Ha en fin kveld, alle sammen. Tusen takk.